Min ekskone ville ha et åpent forhold, men reglene gjaldt bare for henne. Hei, og velkommen tilbake til kanalen. Jeg heter Lars i denne historien, og jeg kommer fra Trondheim. Jeg er en vanlig mann i 30-årene, jobber innen IT, er glad i friluftsliv og fjellturer, og inntil for 2 år siden trodde jeg at jeg hadde et godt ekteskap. Men det jeg skal fortelle deg i dag er historien om hvordan et enkelt forslag fra min kone forandret alt, og hvordan jeg langsomt innså at det aldri handlet om kjærlighet eller frihet. Det handlet om kontroll. Sett deg godt til rette, for dette blir en lang historie. Jeg møtte Ingrid på universitetet i Bergen. Vi var begge i midten av 20-årene, hun studerte psykologi og jeg studerte informatikk. Vi møttes på en studentfest, begynte å snakke om alt mulig, og før jeg visste ordet hadde vi sittet i et hjørne og snakket 3 timer mens alle andre danset. Det var noe spesielt med henne. Hun var intelligent, morsom, direkte og veldig selvsikker. Jeg likte det. Jeg likte at hun visste hva hun ville og ikke var redd for å si det. Vi ble kjærester etter noen uker, og de første årene var virkelig fine. Vi reiste sammen, vi hadde felles venner, vi støttet hverandre gjennom studiene og de første jobbene. Da vi hadde vært sammen i 4 år, fridde jeg til henne på en fjelltopp utenfor Bergen med utsikt over fjorden. Hun sa ja med tårer i øynene. Jeg var den lykkeligste mannen i verden den dagen. Vi giftet oss i en liten seremoni med familie og nære venner. Vi flyttet til Trondheim fordi jeg fikk en god jobb der, og Ingrid fikk jobb som rådgiver ved et lokalt psykologsenter. Livet føltes på rett spor. Vi hadde en fin leilighet, stabile jobber, gode venner, og vi planla å kjøpe hus innen noen år. Alt virket normalt og trygt. Men så, omtrent 1,5 år etter bryllupet, begynte jeg å merke at noe hadde forandret seg. Ingrid var mer distansert. Hun kom sent hjem fra jobb oftere enn før. Hun brukte mer tid på telefonen, gjerne i et annet rom. Når jeg spurte om alt var greit, sa hun at hun bare var sliten fra jobben. Jeg trodde på henne. Jeg hadde ingen grunn til ikke gjøre det. En kveld i november satt vi etter middag og drakk te, og Ingrid la ned koppen sin og sa at hun hadde noe hun ville snakke om. Jeg merket med en gang at dette var alvorlig. Hun hadde en spesiell tone i stemmen, den kontrollerte tonen hun brukte når hun hadde forberedt seg på en vanskelig samtale. Jeg satte fra meg koppen og sa at jeg lyttet. Det hun sa etterpå tok pusten fra meg. Hun sa at hun hadde begynt å tenke mye på konseptet åpent forhold. Hun hadde lest om det, hun hadde snakket med kolleger om det, og hun mente at det var en mer ærlig og moden måte å strukturere et parforhold på. Hun sa at hun elsket meg, men at hun trodde at mennesker ikke er skapt for å være monogame, og at et åpent forhold kunne gjøre oss begge lykkeligere og friere. Jeg satt stille i lang tid. Jeg visste ikke hva jeg skulle si. Jeg hadde aldri tenkt på dette, aldri diskutert det, og det kom helt uten forvarsel. Jeg spurte henne direkte om hun hadde følelser for noen andre. Hun sa nei, at dette ikke handlet om en konkret person, men om en filosofi og en livsstil hun ønsket å utforske. Jeg spurte om hun var sikker. Hun sa ja. Vi snakket i flere timer den kvelden. Jeg stilte mange spørsmål. Hva betyr det i praksis? Hvilke regler gjelder? Hva skjer hvis en av oss utvikler følelser for noen andre? Ingrid hadde svar på alt. Hun hadde tydeligvis tenkt lenge på dette. Hun presenterte det som noe vi skulle utforske sammen, med åpenhet og kommunikasjon som grunnlag. Hun sa at vi ville lage regler som begge var komfortable med, og at ingen av oss ville gjøre noe den andre ikke var trygg på. Jeg var ikke komfortabel med ideen. Ikke i det hele tatt. Men jeg elsket Ingrid, og jeg var redd for å miste henne hvis jeg sa nei. Jeg tenkte at kanskje dette var noe hun virkelig trengte, og at hvis jeg var en god partner så ville jeg i det minste prøve å forstå det. Etter flere uker med samtaler og mye tankevirksomhet sa jeg at jeg var villig til å forsøke, men at vi måtte ha klare regler. Vi satte opp regler sammen. Eller det trodde jeg i hvert fall. Reglene var blant annet at vi alltid skulle være ærlige med hverandre, at ingen intime møter skulle skje i vår felles leilighet,
at vi ikke skulle tilbringe natten borte uten å informere den andre, og at vi når som helst kunne si stopp og gå tilbake til et lukket forhold hvis en av oss ikke hadde det bra. Ingrid nikket og sa at dette høres rettferdig ut. Jeg følte meg litt tryggere, men fortsatt ikke komfortabel. De første månedene skjedde ikke mye. Ingrid var mer oppmerksom og kjærlig overfor meg, og jeg begynte nesten å tenke at kanskje dette ikke ville bli så dramatisk likevel. Men så begynte ting å forandre seg. Ingrid begynte å nevne en mann hun hadde møtt gjennom jobb. Han het Mikkel, han var noen år eldre enn oss, skilt og uten barn. Hun nevnte ham i forbifarten først, men etter hvert dukket navnet hans opp oftere. Jeg spurte om hun hadde følelser for ham. Hun sa at de bare var venner som likte å snakke sammen. Jeg trodde henne igjen. En fredag kveld sa hun at hun skulle møte Mikkel og noen andre venner på bar i sentrum. Jeg spurte om jeg kunne bli med. Hun sa at det var en liten gruppe og at det kanskje ville bli litt rart. Jeg følte noe i magen, men sa ingenting. Hun kom hjem sent, var i godt humør, og kysset meg på kinnet og sa at hun var sliten og ville sove. Neste morgen var hun på telefonen lenge på badet. Jeg begynte å sjekke inn med meg selv. Hadde jeg det bra? Nei. Jeg hadde ikke det. Jeg sov dårlig, jeg tenkte konstant på hva som skjedde når hun ikke var hjemme, og jeg følte en uro i kroppen som ikke forsvant. Jeg minte Ingrid om regelen om ærlighet og åpenhet. Hun sa at hun var åpen, og at problemet var at jeg ikke hadde kommet meg dit ennå psykologisk. Hun sa at med tid og øvelse ville jeg bli mer komfortabel med konseptet. Nå begynner jeg å lure på noe. Hvor ser du på denne videoen akkurat nå? Er du hjemme i stua, på soverommet, kanskje på bussen på vei til jobb? Skriv gjerne i kommentarfeltet hvor du er fra og om du kjenner deg igjen i denne typen historier. Jeg elsker å lese kommentarene deres. Tilbake til historien. Jeg bestemte meg for å teste systemet litt. Ikke for å hevne meg eller for å såre Ingrid, men fordi jeg ville se hva som faktisk skjedde hvis jeg brukte den friheten som angivelig gjaldt for oss begge. Jeg ble kjent med en kollega som het Silje gjennom en jobb jeg hadde. Vi likte å snakke sammen, og vi drakk kaffe noen ganger etter jobb. Det var ingenting romantisk, men jeg nevnte det for Ingrid på en rolig og åpen måte, slik vi hadde avtalt. Reaksjonen hennes overrasket meg fullstendig. Hun ble stille i noen sekunder, og så spurte hun hvem Silje var, hvor gammel hun var, hvordan hun så ut, og hva vi snakket om. Stemmen hennes var rolig, men øynene var kalde. Jeg svarte ærlig på alt. Da jeg var ferdig med å snakke, sa Ingrid at hun syntes det virket som om jeg la for mye tid og energi i denne kollegaen, og at det kanskje ikke var sunt for oss som par. Jeg ble sittende og stirre på henne. Jeg sa at vi hadde et åpent forhold, og at jeg bare gjorde det hun selv hadde foreslått. Hun sa at det var forskjell på å ha et åpent forhold og begynne å investere emosjonelt i andre mennesker. Jeg spurte hva forskjellen var. Hun hadde ikke et godt svar. Samtalen endte med at hun gikk inn på soverommet og stengte døren. Fra det øyeblikket begynte jeg å se mønsteret veldig tydelig. Reglene som Ingrid hadde presentert som felles og rettferdige, gjaldt i praksis bare for henne. Når hun tilbrakte tid med Mikkel, var det frihet og personlig vekst. Når jeg snakket med en kollega over kaffe, var det et problem for forholdet. Når hun kom hjem sent uten å gi meg detaljert beskjed, var det fordi hun trengte sitt eget rom. Når jeg spurte om å ha en kveld med venner uten å fortelle nøyaktig hvor jeg var, fikk jeg kalde øyne og korte svar i dagene etterpå. Jeg begynte å dokumentere ting i en notatbok. Ikke fordi jeg ville bruke det mot henne, men fordi jeg begynte å tvile på min egen oppfatning av virkeligheten. Hadde vi faktisk avtalt de reglene jeg trodde vi hadde avtalt? Var jeg for sensitiv? Var problemet meg? Ingrid var tross alt utdannet innen psykologi, og hun var flink til å forklare ting på en måte som fikk meg til å tvile på egne reaksjoner. Jeg oppsøkte en terapeut på egen hånd. Jeg trengte å snakke med noen utenfor situasjonen. Terapeuten min var en rolig mann i 50-årene, og han lyttet til alt jeg fortalte uten å dømme. Etter noen samtaler spurte han meg et enkelt spørsmål som satte seg fast i hodet mitt. Han spurte om jeg hadde valgt å åpne forholdet fordi det var noe jeg genuint ønsket,
eller fordi jeg var redd for å miste Ingrid? Svaret var åpenbart. Jeg hadde aldri ønsket dette. Jeg hadde sagt ja fordi jeg var redd. Jeg gikk hjem og tenkte lenge. Jeg gikk lange turer alene langs Nidelva og prøvde å sortere tankene mine. Jeg innså at jeg hadde tilbrakt nesten et år med å prøve å tilpasse meg noe som aldri hadde vært rett for meg, og at dette hadde kostet meg søvn, energi, selvtillit og glede. Jeg var ikke den samme personen jeg hadde vært for et år siden. Jeg bestemte meg for å ha en ærlig og direkte samtale med Ingrid. Ikke en krangel, ikke en konfrontasjon, men en voksen samtale om hva vi begge egentlig ville. Jeg satte meg ned med henne en søndag formiddag og sa at jeg ikke lenger hadde det bra i forholdet slik det var. Jeg sa at jeg aldri hadde villet ha et åpent forhold, at jeg hadde sagt ja av frykt, og at jeg ikke klarte å leve etter regler som ikke ble håndhevet likt for oss begge. Ingrid lyttet. Så sa hun at hun syntes det var trist at jeg ikke klarte å utvikle meg i denne retningen. Hun sa at mange par sliter i begynnelsen, men at det blir bedre. Jeg sa at det ikke var et spørsmål om utvikling. Det var et spørsmål om hva jeg faktisk ønsket for livet mitt. Og det jeg ønsket var et vanlig, monogamt parforhold basert på gjensidig tillit. Ingrid ble stille. Så sa hun noe jeg ikke ventet. Hun sa at hun ikke trodde hun kunne gå tilbake til det. At hun hadde forandret seg, og at et lukket forhold ville føles kveldende for henne nå. Jeg spurte om hun da mente at vi ikke hadde noe fremtid sammen. Hun svarte ikke med en gang. Men svaret lå i stillheten. Vi tilbrakte noen uker til i leiligheten, men det var annerledes nå. Vi var høflige mot hverandre, men distansen var der hele tiden. En kveld pakket Ingrid noen kofferter og sa at hun skulle bo hos en venninne en stund mens vi begge tenkte. Jeg sa at det høres fornuftig ut. Jeg lukket døren bak henne og satt alene i stua i lang tid. Skilsmissen gikk relativt rolig for seg. Vi hadde ingen barn, og vi klarte å dele ting uten for mye konflikt. Det hjalp at vi begge var voksne mennesker som ønsket å komme oss videre. Ingrid flyttet til en annen bydel. Jeg ble boende i leiligheten en stund før jeg også fant noe nytt. Det har nå gått 2 år siden den søndagen. Jeg bor i en fin leilighet i Trondheim. Jeg har gode venner, jeg er i terapi fortsatt, og det hjelper enormt. Jeg har ikke noe ønske om å demonisere Ingrid. Hun visste hva hun ville, og det var bare ikke det samme som det jeg ville. Det er trist, men det er sant. Det jeg sitter igjen med etter alt dette er noen klare lærdommer. Den første er at å si ja til noe du egentlig ikke vil, av frykt for å miste noen, aldri er en god idé. Det utsetter bare smerten og gjør den større. Den andre er at et åpent forhold eller et hvilket som helst annen type forhold bare fungerer hvis begge parter virkelig ønsker det og håndhever de samme reglene likt. Asymmetri i reglene er ikke et åpent forhold. Det er noe annet. Den tredje lærdommen er at å søke hjelp fra en terapeut var det beste jeg gjorde gjennom hele denne perioden. Det hjelper å snakke med noen som ikke er involvert følelsesmessig, som kan stille de riktige spørsmålene og hjelpe deg å se ting klarere. Og den fjerde, kanskje den viktigste, du har lov til å vite hva du vil. Du har lov til å si nei til ting som ikke passer for deg, selv om den andre personen presenterer det som noe moderne, progressivt eller moralsk overlegen. Det å kjenne seg selv og respektere egne grenser er ikke et tegn på usikkerhet. Det er et tegn på modenhet. Takk for at du lyttet til historien min i dag. Disse historiene er ikke lette å dele, men jeg vet at mange der ute kjenner seg igjen i situasjoner som ligner på dette, og det er nettopp derfor det er verdt å snakke om dem. Hvis du likte denne historien og vil høre flere lignende historier fra hverdagslivet i Norge, så er det én ting jeg ber deg om akkurat nå. Klikk på abonner-knappen nedenfor. Det koster ingenting, og det tar bare 1 sekund. Når du abonnerer, sørger du for at du ikke går glipp av de neste historiene vi publiserer. Vi legger ut nye historier jevnlig, og mange av dem er like intense som denne. Legg gjerne igjen en kommentar og fortell meg hva du synes om historien til Lars. Ble du overrasket over hvordan dette endte? Kjenner du noen som har vært i en lignende situasjon? Vi sees i neste video.